Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til FIFA 17, og i dag starter vi en helt ny serie. Og det skal nemlig være spillerkarriere. Jeg har ikke helt bestemt meg for lag og akkurat sånne ting, men jeg tror vi tar det litt sånn som det kommer. Og i dag så kommer det til å bli mer sånn å lage den spilleren som vi skal være, og velge lag og litt sånne ting da. Så jeg tror neppe det blir noen kamper i dag, men vi får se hvordan det går. Kanskje det går veldig fort å lage karakteren, kanskje ikke. Så vi setter i gang. Vi skal i hvert fall velge spillekarriere. Og det som mange av dere har ønsket at jeg skal gjøre, det er å starte en managerkarriere med Manchester United. Men da tenker jeg heller at vi starter en spillekarriere hos Manchester United, selv om vi kommer til å bli lånt ut. Så jeg tror vi starter der. Alt ser greit ut der, så vi gjør det. Da er det bare å laste ned siste oppdateringer. Så det er mange av dere som har foreslått United som et lag som jeg skal spille for, enten som manager eller spiller. Så det her blir da den nye serien som kommer til å gå på mandager. Leicester Karriere blir streamet på onsdager, og det vil komme en ny Ultimate Team-serie som kommer til å gå på fredager. Den har jeg enda ikke bestemt meg for, så hvis dere har forslag til det, skriv det nede i kommentarfeltet. Vi tar lag en pro. Nils Solheim, det var litt stilig navn da. Men jeg tenker faktisk at dere skal få lov til å velge det navnet, fordi jeg har null idé på hva jeg vil at det navnet skal være. Så dere kan skrive i kommentarfeltet på denne videoen her, hva dere vil at min pro skal hete. Ok, får vi ikke lov til å endre fødselsår? Nei, det er vel fordi han skal starte som ungtalent. Det gir vel kanskje mening. Vi tar på 2. mars, for det er min bursdag. 1997, helt greit. Jeg tror ikke vi endrer på det veldig mye mer her nå. Så er det her dere får lov til å endre da, til neste episode. Så har vi mye å gå på når det kommer til det her, så jeg har egentlig bare tenkt å kjøre på ganske fort. Den der var jo litt stilig. Skal vi bare gå gjennom litt mer nedover her? Kan vi rotere? Ja da. Skal vi se. Er det ikke noe stilig vi kan finne her? Jeg likte den som var ganske høyt oppe der. Skal vi se. Var det den? Ja da, vi kjører på med den litt sånn slick bakover. Hårfarge. Skal vi se om vi får en litt brunere farge. Den var ja, ok, vi kjører på med mørkebrunt. Stil på ansiktshår. Skal vi se. Den var jeg veldig usikker på. Men sånn litt sånn fransk ut egentlig. Hvis det er sånn, den likte jeg litt. Ok. Skal vi se, er det noen fargeforskjeller her da? Jeg tror vi må kjøre på med en av de to der, men jeg ser ikke et forskjell på de. Jeg tror vi tar den mørkeste. Ok. Da var det hår, øyne. Og jeg tror ikke jeg kommer til å gå så veldig mye i detaljer på akkurat disse greiene her. Fordi det er litt sånn skal vi se. Ok, jeg tror vi bare vi setter den litt sånn bredere øyne. Sånn. Øyedetalj. Det er så mye du kan endre på. Så jeg tror nesten vi bare må hvor rart er det her ser ut da? Ok, vi bare gjør litt sånn små endringer på litt av hvert, og så ser vi hvordan det blir. Skal vi se. Det her er da øyelokket oppe, tror jeg. Øvre og nedre, ja. Ok. Ok, da der oppe er de veldig åpne, så ok, vi kjører på der. Øynefarge. Vi tar den. Grønn er kult. Ok. Hudfarge. Den der kjører vi på. Kommer bare til å gjøre det her veldig fort, så ikke vi sitter med det her i evigheter. For det her kan ta veldig lang tid hvis man går gjennom det veldig sånn nøye. Så tar den litt sånn der.
litt sånn tykk. Ok. Det er så mye man kan gjøre. Det er nesten litt voldsomt. Der har vi apekatt, vet du. Den der tror jeg vi tar mer eller mindre på midten. Litt inn. Ok. Øretype. Litt sånn der. Ok. Åh, her var det mye på nese. Jeg synes kanskje nesa hans er helt grei, da. Vet du hva? Nesa er grei. Vi gir ikke å endre på det. Kinn, skal vi se. Det er der. Så, ok. Vet du hva? Jeg tror vi bare tar den litt sånn, litt opp mot høy. Skal vi se. Der, vet du. Flott. Litt sånn inn mot smal. Ok, bra. Bare tre stykker igjen nå, så tror jeg vi er ferdig med den delen som tar lengst tid. Plassering av munnen også, ja. Skal vi se. Den her må nok være ganske midt på akkurat der. Kan vi ta den bitt litt bredere. Og så... Skal vi se. Jeg tror nok den der bare må stå ganske midt på midten. Ok. Jeg tror ikke jeg skal endre på noe med leppene. Neida, det er helt ok. Se, munnviker. Kan gi inn et lite smil da. Litt lurt smil. Sånn. Kjeve. Skal vi se, oi. Omfang. Ok, det er under der det. Tar den litt sånn der. Ok. Dette er vel kinnbeinet, ja. Vi får en skikkelig jawline på den da. Det var ikke så enkelt det. Skal vi se. Vi tar den... Hvor er vi skal... Den der synes jeg var litt vanskelig. Vi må kanskje ha den oppimot der da. Ok, jeg tror vi tar den der, ja. Dere får skrike ut hvis dere er totalt uenige. Jeg er litt usikker på om jeg får lagret det her, da. Siden jeg ikke skal skrive navnet på den. Men jeg skal se hvordan jeg gjør det når vi er ferdig så redigerer på den. Hake. Den er jo for så vidt grei, da. Ok, jeg tror vi bare tar den litt sånn på midten. Så tar vi den, skal vi se. Litt sånn mer ut der. Sånn, vet du. Flott, da er vi ferdig der. Posisjon. Vi må da være angrepsspiller, det er det som er det morsomste. Men kanskje vi kan spille som en venstreving. Det hadde vært litt stilig. Så... Sjanse. Jeg tenker vi må være... Jeg tror det er det som vi bør gå for. Det er veldig sånn all-round stats. På avslutter så har du veldig gode avsluttestats, mens... kraftspiss. Da tror jeg du får litt sånn styrke. Ja, du har mye presisjon med hodet. Skuddkraft. Men jeg tror vi skal gå for sjanseskaper, for det er litt sånn typisk den venstre vingen. Og da, vi kan senke oss litt rann, 182 kanskje, 75 kilo. Skal vi ha gjennomsnittlig? Ja, vi må ha gjennomsnittlig. Skuddfot. Ja, høyre er vel greit når det er snakk om venstreving, er det ikke det? Jeg tror det. Ok, da er det bare det her, folkens, som er opp til dere. Nå vet jeg da at denne videoen her ikke har vært så veldig lenge enda. Så jeg er litt usikker på... på hva vi skal gjøre. Faktisk. Har jeg ikke helt lyst til å avslutte enda. Skal jeg skrive det inn selv? Skal jeg finne på noe? Jeg er så dårlig på å finne på navn også, vet du. Så det spørs om jeg klarer det. Nei, vet du hva folkens, jeg gir meg der, og så får dere bestemme til neste gang. Da får det bli en litt kort episode nå, hvor jeg introduserer serien. Så, yes, da får dere skrive navn.
så starter vi den spillekarrieren her i neste episode, altså om en uke på mandag. Ses folkens, da får dere legge en like på videoen hvis dere liker videoen og tror at dette kan bli en bra serie. Kommenter også hva du tenker, og hva du tenker om serien altså, og gjerne også hva du tenker om han jeg lagde her, han var jo en kjekk type han. Og så mest av alt, kommenter fornavn og etternavn, og kanskje ettersom da kjent som et kommentatornavn, og litt de forskjellige da, de øverste fem punktene her, trenger jeg litt hjelp med. Så da er det bare å komme med forslag i det kommentarfeltet, og så får du huske å abonnere på kanalen hvis dere ikke har gjort det fra før, det setter jeg så utrolig stor pris på. Så prekkes vi i neste episode. Ha det bra! I seek you out, flay you.